her er vi I gang med de første 45. Kan komme til innlegg også mot Eriksen. Og så da Eikrem på bakerste. Får plutselig masse tid der. Og så det akrobatisk av Eriksen. Kommer til avslutning. Og det en stor mulighet for Molde. Ja, det imponert av Eriksen. Det litt klapp og bab. Vinner du duellen der. Herlig touch. Og så avslutningen som går I tverleggeren. Stor mulighet for hjemmelaget. Grøde. Ut til Løvik. Valsvik kan skyte også. Gjør det. Viljar har fått problemer med det. Innkastet. Heddes inn igjen. Ipalibo Jack lager den skuddfoten og treffer over mål der. Kommer der inn I farlig område. Heddes unna av Valsvik. Jack på andre. Hagelskjær lemper den inn igjen. Her da. Ingen problemer for Godse. Godse videre en ball. Stengel. Ipalibo Jack. Grøgaard. Mansverk finner Wolff Eikrem. Ipalibo Jack får hodet på den. Ekeland. Fint gjort det der av Ekeland. Herman stenger mot Grøgaard. Får hodet på den. Valsvik som driver fremover nå. Så blir touchet litt for langt. Mansverk til Hagelskjær. Tilbake til Mansverk I boksen nå. Heddes unna. Som gått litt upresise, og skuddet kommer! Har du sett for et skudd av Martin Linnes? Han har bare applaudere! Martin Linnes altså! Heddes unna. Ender opp hos Martin Linnes, som bare firer løs! Så drømmetrepp her. Viljar Myhra strekker seg så langt han bare kan. Men det ikke langt nok. Og Molde leder 1-0. Ingenting å si på det. Stenger stoppes av Stengel. Ekeland. Så går de bakover, ser for fremover. Men Ipalibo Jack. Strålende gjort. Ekeland tilbake til Jack. Innlegget kommer også. Helt opp bakerste. Løvik plukker opp den. Og det et... Og der første omgang over her på Aker stadion. Periode så synes jeg vi forsvarer oss godt I det lave presset. Sliter litt med det høye presset, og så må vi produsere mer enn det vi gjør I det offensive spillet. Vi blir for feige, og det blir litt for store avstander på topptrien og de andre leddene. Så det kommer en liten formasjonsendring nå, og så kommer det et par bytter ganske tidlig. Tusen hjertelig takk. Magnus, du har andre omgang. Det har jeg. Og det Godset som skal sparke I gang de siste 45. Markus Kaasa inn for Magnus Grøde. Formasjonsendring for Strømsgodset, hører vi Jørgen Isnes si. Markus Menert, kan de utligne her da? Det gjør de også! Markus Menert!
Og da vi like langt! Det fin passning der av Breit Brunes til Markus Menert. Gjennom beina der. Og 25-åringen fra Asker er iskald. Og Molde som har hatt full kontroll. Finner Hagelskjær. Berisha vil ha ballen, får også den. Inn fra Berisha I farlig område, og så Linnes igjen. Med avslutningen, hvem bommer der? Valsvik kan fire, gjør også det! 2-1 til Molde! Sivert Valsvik! Molde farlig frem på. Ikke offside på Berisha. Den oppheves. Inn I veldig, veldig farlig område. Linnes bommer med avslutningen. Så blir det lagt ut til Sivert Valsvik, som bresiger den. I hjørnet. Mye I veien for sikten til Viljar Myhra, men ballen. Og så det masse rom for Kristian Eriksen. Berisha inne foran. Mot Berisha, så prøver han å flikke den. Får det ikke til. Ipalibo Jack tas av banen. Inn kommer Jonas Terkelsen. Løvik med tunnel på Gulliksen, men Valsvik stopper. Berisha på løp nå. Legger den til Breivik, kan fire også Breivik, og for en avslutning av Breivik. 3-1 til Molde. Avslutning av Breivik. Berisha på løpet. Legger den igjen til Breivik, som bare setter den I lengste. En markkeeper. Herlig teknisk utført av Emil Breivik. Leket forbi Terkelsen. Skal inn nå. Tobias Gulliksen tas av. Skadeplaget. Krasniqi. Erling Knutsson skal også inn. For Martin Linnes, som åpnet skåringsfesten I dag. Med en vidunderlig skåring fra distanse. For klare. Kristian Eriksen tas av banen. Har nære på I første omgang. Traff tverrligger da. Erik Titorano kommer inn for ham. Så det Tima Hansen som tas av banen. Også har hatt en flott, flott match. Martin Bjørnbakk. Fin ball I stenger, så får han ikke med seg. Kittolano prøver å sette fart igjen. Berisha. Kittolano. Nå kan han sette fart. Åh, den fin mellom beina der. Men Dahl nede og rydder. Lange opp mot Valsvik. Får hodet på den. Og så da Braut Brunes kan skyte og gjør det. 3-2. Så spørsmålet om det bare et trøstemål eller ikke. Jonathan Braut Brunes skårer igjen. 3-2 på overtid her. Ikke noe offside. Herlig avslutning her også. Blåser dommer av kampen. Det ender 3-2 mellom Molde og Strømsgodset. Molde tar sin tredje strake seier.